Jeg hadde tenkt å begynne først med å snakke litt om alkoholproblemet, ikke i pressen, men i redaksjonene. Og det har faktisk blitt ganske mye bedre, og hvis dere da vil si at ja, da må ha vært ille før, og det var det. Det som for meg ble illustrerende på forandringen, det var da jeg kom tilbake til Washington som korrespondent igjen etter 6,5 års fravær i 1988. I den nasjonale presseklubben, National Press Club, to kvartaler fra Det hvite hus, var det en restaurant, en bar, i øverste etasje, og de som hadde behov for litt påfyll, de var der klokka 11 om morgenen, og sto der stort sett hele dagen. Da jeg kom tilbake i 88, så var de borte, antagelig var de døde av leversvikt, de var på god vei, og tok dem i 81. Og journalistene, de amerikanske journalistene, hadde nesten utelukkende begynt å drikke Setters. Og det var ikke så veldig vanskelig å finne ut hvorfor. I løpet av 80-tallet så tok de elektroniske mediene mer og mer over. Og mens det var fullt ut mulig, ikke at det var noen kvalitetssikring med det, men det var fullt ut mulig å daske ned en slags artikkel på en skrivemaskin, hvis det noen med traf tastene og hadde folk på desken som kunne rette opp det verste. Men faktisk har du så dårlig kontroll over konsonantene allerede etter et halvt glass øl eller tilsvarende alkoholmengde at det ikke går an å drikke når du arbeider i radio eller fjernsyn. Dette er jo trist og leit for mange av mine kolleger. Blant annet er det nå slik at det å være radiokorrespondent er sånn at du kan kanskje tillate et glass rødvin etter klokka 10 en lørdag kveld, men ellers må du altså være i beredskap, for plutselig kan noe skje, og så ringer de hjemmefra, og så må du altså gå rett på. Og da nytter det ikke å begynne å slabre med konsonantene, for det høres med en gang. Og dermed så, dette har jo da virket mye i retning av å utvirke edruelighet enn noe jeg har opplevd i mine godt og veldig pressen. Det andre som er skjedd, og som er helt avgjørende for situasjonen i den avisen hvor jeg jobber, i Aftenposten, det er at vi innførte tørt regime på slutten av 80-tallet, begynnelsen av 90-tallet, jeg husker ikke akkurat når det var, men hvor det altså ble helt konsekvent forbud mot å drikke på jobben. Og det var ikke slik at folk satt og sauset i fylla, men det var alltid en flaske rødvin fredag ettermiddag. Og det var, jeg så aldri noen som ble fulle av det, men det som var poenget med å tørrlegge hele redaksjons, altså avisbygningens område, det var at de som har det litt vanskelig med alkohol, og som lett fristes, de skulle ikke utsettes for dette her. Og det førte da også til at juleskjerrien ble til julemosell, og hver gang vi skulle ha noe som var såpass festlig at det krevde alkohol, så gikk jo i gata til den der puben. Altså det ble helt strikt av hensyn til den lille minoriteten som altså kunne tippe ut for dersom det var alkohol tilgjengelig. Det ble innført sammen med at AKAN opprettet grupper med folk fra redaksjonen som bemannet disse krigsvervene og hadde inngående samtaler om både psykiatrisk hjelp, psykologisk hjelp og behandlingstilbud dersom folk som trengte det, og man var oppmerksom på også at folk kunne trenge det selv om de selv ikke var klare over det. Så det ble et veldig sterkt inngreps- og restriksjonsregime som vi har beholdt etter at vi flyttet ned på Oslo S, Postgirobygget eller Aftenpostenhuset, alt etter hva man velger å kalle det. Og jeg ser ingen tegn til at dette vil bli forandret. Det har helt opplagt vært et stort fremskritt, og særlig hvis man sammenligner med forholdene slik de var på 60- og 70-tallet, hvor jeg hadde kolleger som det altså ikke gikk an å sende sør for Drøbak. De holdt seg stort sett edru hvis de var på hjemmefronten, men kom de til København for å skrive om et eller annet, så ble de borte noen dager fordi det var for mye øl. Og dette går jo da rett inn i en problemstilling som Høybråten formulerer rett som det er, så jeg går ut fra at det er kjent i disse kretser også hvordan man tenker når man gjør slikt og begrunnelsen for det.
Så mal vinstoffet som var det jeg egentlig skulle snakke om. Dere vil ikke overraskes over å høre at jeg på gymnasiet hadde det store problemer, hvor det gjerne sto etter at jeg fikk en stiver at dette var jo bra, men hvorfor holdt du deg ikke til oppgaven? Det som har vært diskusjonen, og vi får nå veldig få innspill om det, det er om hvorvidt forbrukerstoffet om alkohol, det vil i første rekke si vin, egentlig er skjult reklame. Slik vi, ikke bare i Aftenposten, men i hele pressen vurderer det, og dette har vært diskutert, og det blir kontinuerlig diskutert, så ser vi dette som forbrukerstoff på linje med stoff om motorkjøretøyer, med stoff om film, med stoff om bøker, med stoff om popmusikk. Altså vi anmelder det som kommer, vurderer det, og hvis det da er noe som det er grunnlag for å skryte av kvaliteten på, så virker det som reklame, det er vi fullt ut klar over. Men det er altså en del av de tingene som vi ser som faller inn under pressens oppgave. Jeg mener dette kan forsvares, men det kommer innvendinger av den typen. Var det idemessige og resonemangsmessige grunnlaget for at vi innførte restriksjoner på bruk av alkohol internt i redaksjonen, med altså en nulltoleranse? Hvordan virker dette på dem som har veldig liten motstandskraft mot den type fristelser som alkoholen gir? Og hvis de har liten motstandskraft mot det, så er det ikke så veldig langt til avgrunnen, og i hvert fall mye kortere enn for oss som mener at vi så noenlunde har kontroll på alkoholinntaket vårt, og i hvert fall stort sett er edre på jobb. Vi har ført den diskusjonen, vi har akseptert innvendingen, vi har valgt å ikke høre på den, fordi altså vi kategoriserer dette sammen med de forbruksvarene som jeg ellers nevnte, på tross av at man har denne forskjellen i og med at noe av dette har en helt annen virkning enn for eksempel popmusikk, altså en medisinsk virkning på, eller fysiologisk virkning på nervesystemet. Begrunnelsen for å gjøre er at vin er en forbruksvare, det er en tillatt salgsvare, det er en tillatt importvare, og dermed ville det etter vår mening være en alt for stor restriksjon å si at vi skal ikke skrive om dette, for det er noen mennesker som bruker så mye at de blir syke av det. Vi har, ja? Hvorfor har de ikke da tobaksreklame på samme nivå? Altså anvendelser av tobakk, det vi kunne da ut fra det samme som mange har hatt det, men vi mener at det ikke er en forbruksvare på linje med vin, altså det går inn som en del av matkonsumet. Det er en distinksjon som jeg godt kan se det kan reises innvendinger mot, og jeg er klar over at dette er en argumentasjon som jeg ikke kan selge til det norske totalavholdsselskap. Men de blir altså ikke målgruppen for den pressevirksomheten, den journalistiske virksomheten som vi driver omkring vin. Så, ja. Så var det 29 medarbeidere som var... Jeg ville ha trodd det var flere, men jeg kjenner ikke tallet. Nei, jeg tror heller ikke at vi betrakter det som en vanlig dagligvare på linje med melk og vaskepulver, men det er altså en ut- og tillatt forbruksvare, og det er grunnlaget for at vi har valgt å gjøre det på denne måten. Vi mener også at det virker på samme måten som, altså langt på vei, som bokanmeldelser og musikkanmeldelser. Hvis det er en riktig dårlig vare, så får den dårlig anmeldelse, og det virker da som det motsatte reklame. Hvis det er en god kvalitet på det, og anmelderen fremhøver det, så virker det salgsfremmende.
jeg vet ikke hvordan vi skulle ha gjort det på en annen måte. Vi fikk også henvendelse da jeg satt i A-magasinet som redaktør for 20 år siden fra en som ja, han tilhører Pilsens venner eller hva det heter, og han tilbød seg da med sine langt mange år i opparbeidet ekspertise å anmelde ølsorter. Og dette sa vi nei til, fordi vi mente at det var relativt mye større forskjell. Altså her måtte jeg støtte meg til rådgivere, for jeg fikk så sent som i går et tilbud om å melde meg inn i en vinklubb, og det var også veldig vanskelig å si nei, ikke bare på grunn av omkostningene dette her, men også fordi at jeg ikke har den type smak som gjør at jeg kan kjenne forskjell på knapt å kjenne, jeg kan antagelig kjenne forskjell på 1000 kroner og 80 kroners rødvin. Men jeg tviler på at den til 1000 kroner er 12 ganger så god som den til 80 kroner, så jeg resonerer litt matematisk på det punktet. Det er et spørsmål som ofte reiser seg, har dere, altså vurderer dere dette her kontinuerlig, og svaret på det er ja. Neste spørsmål er gjerne, har dere tenkt å gjøre det på en annen måte, for eksempel slutte med å skrive om vin, og svare på det er nei, vi har ikke tenkt å gjøre det på en annen måte. Vi regner dette som den type forbrukerstoff som en avis som både bringer nyheter og forbrukerveiledning skal gi. Vi skal fortelle om nyheter, vi skal fortelle kanskje også i forbindelse med reisestoff, altså reportasjer fra og om turistmål, hva slags mat og hva slags drikke som går inn i den lokale kulturen. Og vi har som pressefolk veldig vanskelig for å se dette som en form for altså pådytting av alkohol som er, og jeg skjønner det, at det er hovedsynspunktet hos folk som er opptatt av å bekjempe misbruk. Men vi resonerer altså på den måten som jeg nå har forsøkt å skissere, og jeg tror ikke at man skal regne med noen forandringer på dette punktet. Vi har da også i tillegg det dårligste av alle argumenter på vår side, men det er faktisk et argument som veier ganske tungt. Hvis ikke vi gjør det, så gjør alle de andre det. Og det har vi jo lært fra barndommen at det holder ikke alltid, men i dette tilfellet ville det sannsynligvis ikke gjøre norsk og vi plutselig tørla Aftenposten også for omtale av alkoholholdige drikkevarer når de da holder en viskvarer. Jeg mener at vi ville ha vært totalt uansvarlige dersom vi ikke hadde kombinert dette med vanlige helseopplysende artikler, som vi også har ganske mange av, om både kortsiktige og langsiktige skader og risikofaktorer ved inntak av alkohol. Og jeg har ikke brukt centimetermål for å se hvor mye vi har av hvert, men jeg vil jo da tro at det er betydelig mer, at man får i seg ganske mye mer alkohol ved å lese Aftenposten, for å si det på den måten, enn man får av medisiner og advarsler mot alkohol, men såpass mye at vi ikke kan beskyldes for å fortie overfor folk at det er risikofaktorer knyttet til inntak av alkohol. Jeg hører gjerne på innvendinger mot dette, men det er i hovedsak det resonemanget som vi legger til grunn for det vi holder på med når vi skriver om disse tingene. Så er det et spørsmål om hvor mye man i tillegg skal skrive om sterk sprit, som naturligvis på grunn av et høyere alkoholinnhold har større skadevirkninger. Og der er det litt vanskelig å holde alle reisereportasjene fra Skottland og fra konjakkdistriktene i Frankrike helt ut av spaltene, men hvor vi altså er veldig påpasselige med å holde hallelujastemningene borte. Jeg må også si som vanlig og litt under, vil jeg tro, middels interessert leser, at det kanskje virker som det motsatte av reklamen. Jeg ser at en rødvin har smak av både tjære, svette, røk og lær. Da tenker jeg at jeg gir meg heller en lettøl, fordi der slipper jeg i hvert fall for disse tingene.
Og jeg vet altså at Rune Brasset og andre avholdsfolk i livet er sterke motstandere av lettøl også. Men jeg har aldri forsøkt å drikke meg full på lettøl. Jeg tror det ville bli et langvarig prosjekt, selv med min veldig lave alkoholtoleranse. Sånn at det for meg virker det som en subtil bortskremming av mulige vinkonsumenter, men det er mulig at folk blir nysgjerrige på sånt også, og derfor kjøper dette. Naturligvis hvis det står at jeg har en Eimal Solberg, eller annet som jeg er litt klar i, en røyk, svette og lær, så kan det jo naturligvis virke tiltrekkende. Jeg kan godt fortelle hvordan også det frastøtende ved alkohol kan virke tiltrekkende. Jeg var for 6 uker siden en tur i St. Petersburg, og av de tingene jeg alltid passer på å få med meg hjem fra Russland, dette er sikkert en vederstyggelighet å nevne her, men det er en georgisk rødvin som heter Kansk Kara, ikke fordi den er spesielt god, men fordi det var Stalins yndlingsrødvin. Og den kaster jeg ikke bort på hvem som helst, da inviterer jeg gjerne en god venn som har litt greie på sovjetisk historie, så at vi kan få en virkelig god diskusjon, både om 20-årene, 30-årene, 40-årene og 50-årene i sovjetisk historie. Så dette går ikke til spille, selv om dere selvfølgelig kunne hevde at vi burde da ha drukket narsan, som er det litt svovelholdige mineralvannet som de produserer i Georgia, eller på grensen til Georgia. Men jeg ber da om forlatelse for denne frivolitet og disse perverse tilbøyeligheter. Jeg har fremdeles en flaske Kansk Kara igjen, som jeg enda ikke vet hvem jeg skal opphøye til den verdighet som naturligvis ligger i det å bli invitert til å dele den med meg. Ja. Jeg går liksom litt mer inn på medisin og alkohol, vin og sånn. Det er når du bruker medisiner, for eksempel, så skal du ikke heller bruke alkohol. Jeg bruker godforhundende stoff. Det er mange der som gjør det likevel. Jeg tar litt alkohol. Men jeg da, som jeg sier, når jeg går på godforhundende medisiner, så skal jeg ikke ta alkohol. Nei, det er der igjen jeg også litt med det alkohol. Det er liksom blitt en mote på en måte. Er det sånn at du skal drikke alkohol? Ja. Jo, det er blitt veldig mye mer utbredt, og det er mange færre avholdsfolk i dag i Norge enn det var da jeg var i tenårene. Sånn at jeg tror alkoholbruk er blitt langt mer vanlig. Jeg er på grunn av mine ekteskapelige forhold også mye i Danmark, og der har alkoholkonsumet tatt en vending som nå også selv danskene begynner å oppfatte som problematisk, fordi hvis du vanker litt på små plasser og torg i danske småbyer, og gjorde det for 30-40 år siden da jeg først kom til Danmark, så satt det alltid et halvt dusin mennesker der og drakk bayer, som danskene sier, altså pils. Og de var akkurat så forsoffne som folk som drikker på heltid ser ut til å være. Og dette var et fast innslag i gatebildet, og det var som mennesker som ikke kunne klare seg på noe annet enn trygt, kanskje på grunn av at livet hadde gått dem imot på et punkt hvor det var mer enn de kunne bære, og har ikke fått livet, de fikk ikke livet på skinner igjen. Disse som sitter her nå, de drikker gullbayer eller porter, altså mye, mye sterkere øl. Det betyr jo da at turtallet er det gjør, forsvinner fortere fra befolkningsstatistikken, for å si det temmelig brutalt. Og om det da er et fremskritt, bortsett fra at det er et fremskritt fordi at trygdeutgiftene blir lavere, det vet jeg ikke. Men ringvirkningene av det, altså med familieløsning, med barn som blir utsatt for omsorgssvikt, er nå mye mer synlig i det danske samfunnet enn de var for 40 år siden. Om det betyr at omsorgssvikten er i realiteten større, det vet jeg ikke, fordi det var sikkert mye skjult tragedie den gangen også, men det er nå i Danmark mye mer nærgående og mye mer omfattende artikler i pressen og i radio og fjernsyn om alkoholens skadevirkninger. Det var en storartet reportasjeserie i Ekstrabladet for, det var, jeg husker ikke om det var i påsken eller i sommerferien, for det er bare da jeg leser Ekstrabladet, men de hadde en reportasjeserie fra det danske miljøet i Spania under samletitlen Costa del Druk,
hvor de intervjuet en del dansker som hadde gjort denne epokegjørende oppdagelsen i Spania med de danske barne, hvor det hang dansk flagg og man kunne få kjøpt Carlsberg. Der gikk det an, hvis man arbeidet litt konsentrert på saken, og ble full to ganger i døgnet. Det hjalp bare å starte tidlig nok, og så drikke seg sørpe til frokost, og, altså norsk frokost, dansk frokost, altså til lunsj, og så ta et par raskakevitter da i tillegg, og så sove middag, og så gå på ny frisk på ettermiddagen. Det er klart at da får du fortgang i saken, og utgiften til alderstrykk blir mye lavere. Men altså oppmerksomheten omkring den dimensjonen av alkoholproblemet i Danmark var overhovedet ikke til stede for ja, en generasjon siden, den er det nå. Ja. Ja, altså med hensyn til om vin er en, altså om folk bruker vin som en fylledrikk, altså det er ikke mest mulig på kortest mulig tid for å bli fullest mulig. Ja, vi er klar over det vi regner. Altså vi bruker jo dette som en del av matjournalistikken for nettopp å fremheve den bruken av vin i stedet for at man skal sitte og tylle i seg mest mulig på kortest mulig tid. At det da blir noen som gjør det, det er vi nok oppmerksom på. Og spørsmålet blir da, skal vi da være å skrive om det av hensyn til disse her, sånn som vi lot, på sånn måte som vi tørla redaksjonen? Vi har valgt å svare nei på det spørsmålet, vi lar ikke være å skrive om det. Men hvis spørsmålet ditt er, ser vi problemstillingen? Ja, det gjør vi. Når det gjelder friheten, altså når det gjelder invitasjonsreiser, så har vi som prinsipp at de reisene vi drar på, de betaler vi selv. Og jeg har ikke direkte spurt hva som skjer med disse turene. Det er sannsynlig, uten at jeg vet det, at man ved besøk på et vingods vil bli invitert til å bo der etter henne, og da skal vi etter retningslinjene betale det også. Så det går jeg ut fra at vi gjør, men jeg kan godt spørre og komme tilbake til svaret, hvis du er interessert. Ja? Ja, for en tid siden så hadde Aftenposten en lederartikkel, hvor de mer eller mindre i alle fall samtidig at matspalten og vin var smukt alkoholreklame. Og langt på vei var de enige i det avspørrelsens definisjon av dette. Hvis dette er skjult alkoholreklame, så er det ikke lovlig. Og Aftenposten burde vurdere det også. Ja, det er jo det vi vurderer, og vi har kommet til at det altså ikke er alkoholreklame, og ikke er skjult alkoholreklame, mer enn bokanmeldelser er skjult bokreklame. Det, altså, vi ja, men bokreklame er ikke forbudt. Nei. Bokreklame er forbudt. Jeg er klar over det, men altså, vi er da kommet til at det ikke er alkoholreklame i lovens forstand. Og det kan godt hende at det er en vurdering vi må gjøre om igjen, men det er altså den vurderingen vi er den oppfatningen vi har landet på. Det er et spørsmål til, og det er Anders Ulstein, og så tror jeg vi må be om at du har det etterpå, Hege. Ja, takk for det. Jeg har tre kommentarer. Jeg tror du har rett i at du vil være skjønn i denne saken her. Jeg tror ikke alltid har en sånn omtale av vin. Men da tror jeg det er mest viktig at vi har en sånn dialog. Fordi vi vil være en skjønn, og det vil være en diskusjon i redaksjonen. Og det er veldig mange måter å utforme som faller på med mye fargebilder og mye riktigste krav som vi i dette og sånt. Så jeg tror vi skal erkjenne at diskusjonen foregår alle, og at vi har tid til han, vi sitter veldig glad hvis vi kan være med på den diskusjonen. Men det andre poenget er jo at det er jo ikke helt inn også å ta det, for det handler jo om produkter som skal inn på det norske markedet, så vi kjenner at dette er jo vi er så ut i en markedssituasjon som er ganske tens i Norge, og det er mye fint. Jeg tror det er et spørsmål til deg, det ene er, vinjournalisten er jo
hadde jo da i Aftenposten fremstet alle kanskje det jeg sa det som da er ekspert på vin og samtidig er at nordvin som en kato. Er det et tema, og hva har du det? Og det andre er at introduksjonen av vin i Norge er faktisk også politikk, fordi at vinmonopolet fører jo veldig mye vinmerker, men ikke alle. Og det har vært ofte, har jeg hørt, at importører fremmer vinmerkes vinmonopolet ikke bør og kjører disse inn i avisen og får et omtatt, og dermed skaper pressen vinmonopolet over skranken mot vinmerket som ikke de fører, og dermed kanskje helt å slette. Dette er et spil som er litt klart, men altså, det er bare for å illustrere at det er vin, det er ikke bare vinjournalistikk, det er også en del av politisk. Jo, altså at alkoholpolitikk i Norge er politikk, det har jo ikke vært ukjent de siste 150 år. Altså, for så vidt 200 år, men hvis vi begynner med Hans Nielsen Hauge, så er vi vel omtrent ved det startpunktet hvor vi bør være. Ja, det er alltid et tema om de journalistene som driver reportasjer på et emne, på et felt, også skal skrive kommentarer, og det blir faktisk diskutert i hvert enkelt tilfelle når kommentarene skrives. Vi synes jo at når Geir Salvesen skriver reportasjer fra alkoholpolitiske diskusjoner i Stortinget eller i stortingsmiljøet, så er det en form for kvalitetssikring at vi da har en journalist som er ganske godt inne i disse tingene. Det hadde vært helt annerledes hvis han selv hadde vært med i et vinimportfirma. Da ville han ha fått munnkurv med en gang og hadde ikke fått skrevet en linje mer om vin. Altså, der er de etiske retningslinjer veldig, veldig klare. Og dere er formodentlig godt nok informert og har god nok hukommelse til å erindre historien med Torkjell Berhusen i NRK. Det er nok så gåtefullt for meg at en så intelligent mann kunne tråkke over på det som er altså helt, helt klart. Men som, på spørsmålet ditt, ja, det diskuteres hver gang, og det som er litt vanskelig å få ut til offentligheten, det er både intensiteten, omfanget og frekvensen, altså hyppigheten, av de interne diskusjonene som foregår i redaksjonen. Noen av dem bør være interne, mange av dem kunne godt tilflyte offentligheten mye bedre enn de gjør. Det kan jo da hende at disse diskusjonene, som i dette tilfellet, fører til konklusjoner og vurderinger som folk i avholdsbevegelsen og de som er opptatt av å kjempe mot russgiftsvirkninger i det norske samfunnet, førte konklusjoner som denne gruppen ikke liker, det er altså noe som vi må leve med i et demokrati. Jeg har fått et spørsmål til, så vi får slippe til det også, men det blir det aller siste. Vær så god, Gabriel. Ja, det er en liten kort fråga. I Sverige så har vi ganska mycket av något som man skulle kunna kalla för produktplacering. Alltså att man ser till att få med filmer och på annat sätt varor som man vill göra dold reklam för. Ett flagrant fall av produktplacering är ju att man inom idrotten numera alltid, när man har vunnit så ska man alltid ta en flaska champagne och hälla över sig eller någon billigare form. Och det där har på något sätt lett till, tror jag, en bidragit till en väldigt kraftig ökning av försäljningen av mousserande viner. Är det likadant i Norge och har ni någon gång någon tidningsetisk diskussion om huruvida just denna typ av produktplacering är något som man ska försöka undvika och bidra till? Ja, vi prøver å unngå det, men hvis du nå har et fotballbilde fra en stadion i Italia, hvor det er reklame for museerne italiensk vin, eller for Carlsberg, som det veldig ofte er, så blir det litt håpløst å skulle slante de bildene. Så at vi fører ikke diskusjonen lenger enn det. Produktplassering er jo mye lettere i filmer og i romaner enn i avis, og det er jo en stor diskusjon om, det er den siste romanen av Frey Velden, tror jeg, som har en, hvor det både er Gursi og Bulgaris, og hvis dere leser Langelands bok om forholdene i Skipsted, så er det vel ganske god reklame for klokker til 200 000 kroner, uten at jeg tror det blir noen store salgsartikler i journalistkretser, selv om vi ofte er oppskrønt høyt kasjert. Men dette ser jeg som mye mer av et problem for
den elektroniske og filmatiske virksomheten enn for pressevirksomheten. Jeg må jo da si, siden du spør fra Sverige, at jeg har jo kanskje registrert at det er andre problemer når det gjelder vinomsetningen og korrupsjon i Sverige enn vi hittil har hatt i Norge, og jeg ikke sikker på at det skyldes at nordmenn er så mye ærligere enn svensker. Så jeg venter bare på at et eller annet skal skje her også, men foreløpig så er det da ikke det. Og da kommer vi til å skrive om det. Jeg har skrevet mye om Sverige også. Ok. La meg si en ting til slutt. Jeg vet ikke om dere kjenner en bok som Britt Karin Larsen og Tore Gjørg Danielsen har skrevet, som Kjærlighet nesten, om altså bindingsforholdet til alkohol. Den er litt opptatt av, ikke bare på grunn av det viktige emnet den behandler, og også skildringen av alkoholens altså nærmest erotiske tiltrekningskraft, og dermed faremoment, men også fordi Britt Karin Larsen etter minne er av de mest undervurderte store forfatterne i Norge, som skrev en rekke kriminalromaner på 90-tallet, som var solgt i ca. 1000 eksemplarer, og de er så subtile og så gode at du må lese dem helt til slutt for å oppdage at det er kriminalromaner. Det handler da ikke om alkohol, men det er en som heter Munnen i gresset, jeg anbefaler den varmt, for hun skriver, dette er en reportasjebok, og den har ikke den samme stilistiske tyngde og finsliping som de bøkene har, men altså, til slutt, et godt ord for Britt Karin Larsen, og ikke bare fordi hun denne gangen har skrevet om alkohol.